kjører visse biler i vår by PT, som ikke nettopp følger lovens ABC. Og hva slags bil det er, jo man kan lett se det. De har et eget kjennetegn på gaten og på landeveien. De klarer ikke svingene så helt ok. Det hele tar en ende med forferdelse. De havner boms i krattet hvis man leter efter rattet, ja, så kan man kanskje opp i et tre, se det. Konstabler kommer styrtene de vil bese. De sørgelige rester av en flott kupé. De lukker opp og stikker nesen inn, OV. Det er vanskelig å få det sagt med fullendt diplomatisk takt. Men bilistene, de dufter ikke just av te, men er noe mye finere enn norsk HB. Kongstablene, de titter bakom der hvor skiltet sitter, og sier, å ja visst, ja ser man det, se det. De burde jo bli puttet inn på V og B, på grunn av ganske åpenbar beruselse. Men de kan bare vise frem sitt pass, se det. Om bilen er blitt skrapmetall, så kjører de i alle fall. For hjemme i garasjen har de minst en T, samt skattefrie flasker med VSOP. Med tjener til som skjenker, hvilken stand det er jeg tenker på, det har de kanskje funnet ut for lengst, se det. Jeg spør om det er herrer som kan få det til. Og de bør også ha den anerkjennelse at småbarn har de hittil latt i fred, tenkte jeg. Dessuten vet de smått om sen, så reiser både den og den. Da skriver både Aftenposten og VG, en norgesvenn forlater oss, det er synd å se. Han får noe blankt på brøstet, mens vi andre lar oss trøste, ja, så ble vi kvitt en fyllekjører til, se.